3, oppgave 6, som mange lurer på, og da skal vi finne en derivert av den funksjonen der. Når vi skal finne en derivert av den funksjonen, start da med å stirre på den der for å se om det noe måte å løse den der på, og måte å angripe det på. Og det egentlig bare de 4 derivasjonsreglene som vi trenger, som vi skrev opp i forrige time, som var altså den der vanlige derivasjonsregelen her. La meg skrive opp en gang til. 4 regler. De 4 reglene vi må ha. Derivasjon 1. Det er f derivert av x. F av x er lik a gange x i nt. Derivert av den. 2. Derivert av produkt. 3. Deriverte av brøk. Og 4. Kjerneregelen. Disse er de 4 reglene som vi trenger i forbindelse med derivasjon. Det er de 4 viktigste. Og her ser vi det at vi prøver å skrive den her på en litt forenklet måte, for her er en naturlig kjerne. Og siden det her er en naturlig kjerne, så skal vi bruke kjerneregelen og kombinasjoner av disse der. Vi bruker altså så der ofte samtidig. Det er ikke sånn at vi bare bruker én og én, men ofte så kombinerer vi dem. Så her ser vi at vi har en forenklet funksjon. Det vil jeg si da g av u. Det er det samme som den karen der. Av u. Hvor u-en da er lik x i andre minus 1. Fordi at det her er på en måte en naturlig kjerne. Og siden dette er en naturlig kjerne, så kan vi skrive en forenklet funksjon her, der dette er som sagt da kjernen. Og da ser vi at det her, skriver kjerne her. Og her bruker vi da kjerneregelen. Men før vi gjør det, så kan vi også skrive det her på en litt forenklet måte. U oppe i 1 tredjedel. For det å ta tredje kvadratrota, det er samme som å ta u opphøyd i en tredjedel. Så bruker vi kjerneregelen, KJ-regelen. Og den sier det at f derivert av x er det samme som en forenklet funksjon derivert gange kjernen derivert. Så vi kan skrive som en liten digresjon her, at det er kjerneregelen. Den er lik, altså f derivert av x, det er det samme som forenklet funksjon derivert gange kjerne derivert. Så det her er faktisk en god måte å skrive kjerneregelen på. Det er en forenklet funksjon derivert gange kjernen derivert. Ok, men det er jo samme som å ta altså en forenklet funksjon derivert gange kjernen derivert. Men hva er den forenklet funksjonen? Jo, det er jo den her, u i en tredjedel. Og hva er kjernen som sådan? Jo, det er jo x i andre minus 1. Nå bruker vi den hovedderivasjonsregelen som vi har lært om før, nemlig at den deriverte av denne, det er det samme som f derivert av x, er lik, så går n ned, a gange n gange x opphøyd i n minus 1. Den har jeg lyst til at dere skal ha i hodet. Så det betyr at når vi deriverer denne, så går en tredjedel ned, og vi får en tredjedel gange u opphøyd i en tredjedel minus 1. Det er altså denne minus 1 her. Minus 1. Så når du deriverer en karen her, så går den Nilsen ned. Minus 1. Her er Nilsen ned.
minus 1. Da har vi derivert den. Så skal vi derivere en karen der. Og så tar vi x-deriverer denne. Da skal 2'eren ned. Og så blir det 2 minus 1. For da altså Nilsen skal ned 2, så blir 2 minus 1. Minus, og en derivert av 1. Det er jo en derivert av en konstant, og en konstant er alltid flat. Og når en konstant er flat, så er altså brattheten lik 0, og en derivert er lik 0. Dette her tar vi enten i hodet, eller bruker kalkis til. Da blir dette her minus 2 tredjedel. Slik at det vi får da er lik 1 tredjedel gange u opphøyd i minus 2 tredjedel gange, og dette blir bare 2x da. 2x. Siden det står minus der, så betyr det at da den skal u-en her flyttes ned i kjelleren. Så siden det står minus her, så skal den flyttes ned i kjelleren sammen med den t-eren her som allerede er i kjelleren. Så la oss gjøre det. T-eren er allerede ned i kjelleren, så den er grei. Men siden det står u opphøyd i minus 2 tredjedel, så betyr det at hele det greia her skal også flyttes ned i kjelleren, altså u i 2 tredjedel. Gange 2x, men den er jo på toppen, så den er jo på toppen hele tiden, så den er grei. Så den 2x'en her, den er liksom på toppen av brøkstreken, så den blir på toppen av brøkstreken hele tiden, så den er ikke blitt gjort noe med. Så den lever sitt liv her oppe. Og da er vi nesten i mål. Fordi at det eneste vi trenger å gjøre nå, det er å bytte ut u-en med kjernen. Altså 2x delt på 3 ganger pam pam, opphøyd i 2 delt på 3. Og da skal vi bare bytte ut u-en med whatever u-en er, som er kjernen vår, og det er i vårt tilfelle lik x i andre minus 1. 2 strek bak og 2 strek foran.